Tusen takk, president. Jeg er veldig stolt over at våre partier og Høyre i regjering har tatt tak i Opplysningsvesenets fond. Så som det nevnes på talerstolen, så kommer denne loven etter at komiteen har behandlet en melding om Opplysningsvesenets fond. Og nå får vi endelig på plass en ny lov som gjør at eierforholdene blir mer hensiktsmessige og mer fremtidsrettet. Verdiene i fondet skal fordeles mellom staten og Den norske kirke, der kirken skal beholde de eiendommene som er særlig viktige for dem. Og president, når det gjelder verdiene i fondet og overskuddet, så skal dette forvaltes av kongen etter grunnlovens paragraf 116, som er til gagn for presteskapet og opplysning. President, komiteen legger også vekt på at staten skal fortsette å ha et viktig ansvar når det gjelder istandsettelse av kulturhistoriske viktige kirkebygg. Det er viktig. Derfor må vi også være tydelige om at vi er imot mange av de forslagene fra Arbeiderpartiet og SV, og forslagene om å endre tomtefesteloven. Og vi mener at disse forslagene her ikke passer seg selv, og at Stortinget allerede har behandlet de, så vidt jeg er kjent, og avvist forslagene. Og jeg mener at partiene også i denne saken her fører en politikk som ville medført at man tappet verdier fra fondet ved å foreslå at tomtene som er festet skal innløses til lavpris, som direkte vil sabotere formålet, som er å sikre at overskuddet skal kunne ta på seg viktige oppgaver for kirkebygg, som jeg nevnte. President, forslag 1 fra Arbeiderpartiet vil gå direkte mot formålet med lovens paragraf 2, om å sikre at verdiene i fondet blir forvaltet i samsvar med grunnlovens paragraf 116. Vi mener at Senterpartiet sitt forslag nummer 5 er inne på en litt mer konstruktiv linje på hvordan man kan styrke arbeidet med istandsettelse av gamle kirker, der kommunal kapital kan stille som egenkapital, og dette kan man vurdere å se på. Men det er viktig at man har forståelse av at kommuner ikke nødvendigvis vil stille likt inn mot fondene dersom dette blir en løsning. Men at det oppfyller hensikten i forvaltningen om at kommunene fortsatt skal ha et viktig ansvar for kirkebyggene. President, men vi blir ikke å støtte dette i denne omgangen fordi det er uheldig å forskuttere disse kriteriene som legges til grunn for å prioritere kirka. President, jeg mener at denne regjeringen virkelig har levert når det kommer til Opplysningsvesenets fond. Det er den første reelle endringen som er blitt gjort i fondet etter at stiftelsen ble etablert i 1821. Tusen takk, president.